Jeg hadde nylig en samtale med ei som nettopp hadde starta i en ny jobb, og hun hadde jo sett veldig frem til det her og gleda seg til det. Og hun hadde egentlig sett litt sånn fram til å håpe på at det her skulle bli en sånn fin ny start. Men etter bare noen uker så begynte hun å kjenne på at ting fungerer ikke helt sånn som hun hadde håpa på. Hun sleit rett og slett litt med å bli kjent med de nye kollegaene sine. Og en dag som hun kom på jobb, så hun satte seg ned, og hun begynte å jobbe, og litt etter hvert så bare så hun at de andre begynte å surre og snakke litt sammen. Og så reiste de seg opp og gikk ut til lunsj uten at hun ble spurt om å være med. Så hun ble jo sittende igjen der alene, og du kan jo tenke deg hvordan det føles når du er ny et sted. Og det som skjedde da var at hun begynte jo fort å lete litt etter en sånn forklaring i seg selv på hvorfor det her skjedde. Handlet det om meg? Var det noe gærent jeg gjorde? Var jeg for stille? Virket jeg avvisende når jeg kom? Eller var det noe med energien jeg sendte ut rett og slett? Eller liker de meg ikke? Og du, det er litt sånn interessant hvor fort vi går dit, hvor fort vi gjør det. Fordi en liten sånn hendelse, selv om den føles selvfølgelig ikke liten, men en isolert hendelse kan plutselig bli et bevis på at vi ikke passer inn, særlig når vi er i en litt sånn sårbar situasjon, for eksempel når vi er nye i en jobb. Og du, det kan jo selvfølgelig være også et lite sånn rødt flagg at noen av kollegaene dine går til lunsj uten å spørre om du skal være med, men en lunsj er heller ikke nok til å konkludere med at du ikke passer inn nødvendigvis. Så du, det handler jo også om å se litt etter mønster og ikke bare enkelte hendelser. Og grunnen til jeg snakker om det er jo fordi det her har jeg opplevd selv også, og mange jeg har jobbet med i arbeidsinkludering som er nye i en jobb. Vi er i en veldig sårbar situasjon, og vi er da veldig flinke til å overtolke litt det som skjer rundt oss, og ta det veldig inn over oss. Og så er det noe her også jeg tror mange kan kjenne seg igjen i som hun snakket om, og det handler om at hun sa at jeg savner så de gamle kollegaene mine, fordi hun hadde det veldig fint med de. Og selvfølgelig så hadde hun nå opparbeidet seg en god del frihet og fleksibilitet i den gamle jobben sin, både med tanke på arbeidstider, men også litt andre goder. Så det handler jo om at hun kunne styre arbeidstida si selv, og i den nye jobben så var det jo ganske mye strammere, mye mer sånn 8 til 4, en helt annen kultur der, og det hun da egentlig satt igjen og lurte på er litt sånn, ok, men hva gjør jeg nå? Jeg har jo nettopp begynt i en ny jobb, men det her fungerer ikke sånn som jeg hadde håpet på. Skal jeg gå tilbake til jobben som jeg gikk fra? Og det her er som sagt noe mange kjenner litt på, de kan nå kjenne seg igjen i, tror jeg, fordi når vi bytter jobb, så tenker vi ofte på liksom, nå skal jeg få en ny start, jeg gleder meg til å få en ny start, fordi kanskje du ikke var så fornøyd i den gamle jobben. Kanskje du hadde vokst fra den gamle jobben, og du kjente egentlig at det er på tide med noe nytt. Men så starter du da i den nye jobben, og plutselig så kjenner du kanskje på at du ikke kan den nye jobben på samme måte som den jobben du var vant til, som du kanskje kunne utenat. Du har ennå ikke lært deg den nye jobben din, og så er det en stor ting, og det er at du er kanskje ennå ikke helt en del av kulturen ennå heller. De kjenner ikke deg, du kjenner ikke dem. Og du har kanskje ikke fått noen ordentlige venner der. Og kanskje du hadde noen venner på den tidligere jobben din. Og når du ikke kjenner kollegaene dine, og du ikke kjenner lederen din, og de ikke kjenner deg, da blir det veldig mye som er nytt på en gang, og da er det også veldig lett å begynne å tenke, har jeg valgt feil? Har jeg gjort noe dumt nå? Burde jeg egentlig bare prøve å komme meg tilbake til den gamle jobben? Men her er det noe som er viktig å være klar over. Fordi det du da fort gjør er at du begynner å sammenligne den første måneden i den nye jobben med de siste årene i den gamle jobben. Og den sammenligningen der, den kan fort bli litt skeiv. For det er jo litt sånn,
selvfølgelig kommer jo da den nye jobben litt dårligere ut av det enn i den gamle jobben. For i den gamle jobben så hadde du også kanskje brukt flere år på å bygge opp den mestringsfølelsen som du hadde. På å bli god i den jobben. For du visste jo der hvordan ting fungerte, og du kjente rutinene, og du kjente menneskene. Du visste hvem du skulle spørre hvis det var noe. Og kanskje du hadde opparbeidet deg den friheten og fleksibiliteten der. Så du visste også litt sånn hvilken plass du hadde. Det hadde også blitt en del av deg, hvem du var, en del av identiteten din. Og så plutselig så kommer du til et nytt sted, og du begynner nesten på null igjen. Det er litt sånn som å bli dratt ut av noe som er en sånn trygg hule, og så blir du kastet inn i en ukjent en. Og det føles ikke alltid veldig bra. Når vi ikke er kjent med menneskene eller kulturen, og du ikke kan oppgavene, du ikke føler på at du mestrer jobben ennå. Det er jo litt sånn da at du vet ikke helt hvilken plass du har ennå. Og selvfølgelig vil det føles vanskelig, og det er jo her som er noe viktig. Det er ikke noe gærent med deg hvis du kjenner på det. Du har ikke gjort noe feil. Og selvfølgelig vil du begynne å savne det du hadde, fordi det var kanskje veldig trygt og godt. Men det betyr ikke at du har valgt feil ved å gå derfra og gå videre til en ny jobb. For vi tenker kanskje nesten litt sånn intuitivt på at en sånn overgang i livet, som jo et jobbskifte det er en ganske sånn stor psykologisk overgang, det å bytte jobb. Enten det er bytte jobb, eller bytte bosted, eller bytte partner, eller hva det måtte være. Men du, den overgangen, vi tenker at den kanskje starter den første dagen i den nye jobben med det nye. Ja, fysisk så starter den overgangen kanskje der. Men psykologisk så starter alltid overganger i livet med det gamle, med avslutningen av det gamle, med det du har gått fra, med det du har gitt slipp på. Fordi du har jo da forlatt den gamle jobben, du har gått fra den gamle jobben, men du har ennå ikke helt fått, eller helt funnet plassen din i den nye. Du har ikke helt funnet identiteten din ennå, hvem du er og hvordan du bidrar. Litt sånn, du har ikke helt funnet plassen din i flokken ennå. Du hører ikke helt til der, og du vet heller ikke helt nødvendigvis hvordan jobben skal løses, helt eksakt ennå. Kanskje du har ikke oversikt over alle oppgavene ennå. Du kjenner ikke lederen godt, og de kjenner ikke deg, så du blir stående litt sånn midt imellom. Du er hverken i det gamle eller i det nye. Det gjør at du kanskje føler deg litt ekstra lost i en veldig sårbar posisjon. Eller sårbar situasjon er mer riktig å si, kanskje. Så det er det at det gamle, det er borte, men det nye, det har ikke helt blitt til ennå. Og det kjennes veldig ubehagelig å stå i for de aller fleste av oss. Og her, folkens, akkurat når du står i den perioden her, så er det så veldig lett å begynne å romantisere det du hadde. Vi vil egentlig bare ha tilbake det vi hadde, og du husker alle de fine kollegaene dine, alle de fine stundene, og så glemmer vi kanskje de gangene som det ikke var så bra. Det er nå litt sånn vi fungerer. Men du husker den friheten du hadde, du husker den mestringsfølelsen du hadde, og den tryggheten og alt det kjente, og så begynner vi å sammenligne det med den usikkerheten som vi kjenner på akkurat nå. Og det er da det gamle, det vi har gått fra, plutselig begynner å se mye mer attraktivt ut igjen. Og det er da vi begynner å tenke, burde jeg egentlig bare gå tilbake til det jeg hadde, det var jo mye bedre der. Men du, stopp deg litt. Husk hvorfor du slutta. Sånn helt objektivt, hvorfor du slutta der. Fordi det var sannsynligvis en veldig god grunn til at du begynte å se etter noe annet. Kanskje fordi du hadde vokst fra jobben, kanskje fordi du ikke trivdes lenger, kanskje fordi du ønsket mer utvikling, du trengte noe nytt. Kanskje du sto i en vanskelig situasjon der, som vi fort begynner å glemme litt. Og det er nettopp det. Det er lett å glemme det som ikke var så positivt i det gamle, når du står midt i den usikkerheten i det nye, hvor du ikke helt har funnet plassen din ennå.
Samtidig så det sånn at vi kan ikke forklare bort alt her heller med at det bare en psykologisk overgang, fordi det kan jo også hende at den nye jobben din faktisk ikke passer deg, hvis vi tenker litt frem i tid. Kulturen kan være feil, lederen kan være feil, arbeidsoppgavene de kan være ganske annerledes enn det du trodde, så selvfølgelig det et reelt element. Og du kan oppdage også at du trenger litt mer fleksibilitet enn det den arbeidsplassen her kan gi deg. Eller kanskje du over tid og du begynner å oppleve at ja, jeg blir faktisk ikke inkludert her, sånn som jeg trenger. Men du, hele poenget det, ja, det kan hende en gang i fremtiden at du finner ut det, men det handler om å ikke trekke de konklusjonene alt for tidlig. For det det vi ofte begynner å gjøre. For det en stor forskjell på den overgangssmerten som vi kjenner på der i øyeblikket når vi ikke helt har finnet oss til rette i det nye, og vi begynner å savne det gamle. Det en forskjell på det, og at du har havnet på feil sted. For det vet vi ikke ennå. Det vet du ikke ennå. Så du, hvis du står i det her, eller du kjenner noen som står i det her, og du trenger ikke å være helt ny i jobben heller. Kanskje du har vært der et halvt år, kanskje du har vært der i 8-9 måneder, men du kjenner på det her, fordi disse overgangsfasene, de psykologiske overgangsfasene her, de jo individuelle. For noen så trenger de ikke oppleve det nesten i det hele tatt. For andre så kan det være kort, og for andre så kan det være mye lengre. Det kan vare i månedsvis. Helt til du kjenner at du begynner å finne plassen din, eller at du bare kjenner at, ok, du, det ikke det det handler om lenger. Det ikke bare det at jeg savner det gamle, jeg kjenner at jeg har lært jobben, jeg har blitt godt kjent med kollegene mine, jeg har blitt godt kjent med lederen min, og jeg bare kjenner at det her var ikke riktig sted for meg likevel. Fint, greit. Men da har du gitt det en sjanse, da har du latt det utvikle seg, og du har blitt litt kjent med at ok, den arbeidsplassen her, den var faktisk ikke for meg. Men du, her det et lite sånn spørsmål som du kan enten for deg selv, eller del med noen du tenker har behov for det. Handler det først og fremst om at du savner det gamle, eller det noe konkret ved den nye jobben som ikke fungerer? Og i tilfelle, hva det? Handler det om at du savner menneskene som du jobbet med? Handler det om at du savner tryggheten, den mestringen du hadde? Eller det noen faktiske ting her ved den arbeidsplassen her, som jeg bare kjenner selv nå ganske tidlig at det ikke passer meg? Men du, uansett, la det få lov til å bo litt i deg. Ikke trekk noen sånne veldig kjappe konklusjoner alt for tidlig. Jeg har kanskje et spørsmål til også, som kan hjelpe deg litt her. Det litt sånn der, hva hvis jeg visste at jeg kom til å bli tryggere og bedre kjent med folka her om 3 måneder? Vil jeg da fortsatt ønske meg bort? Det kan også være et lite sånn spørsmål å bare ha med. Men du, hvis svaret på det nei, så kan det hende at det du egentlig trenger nå, det bare litt mer tid. Det ofte det det handler om. I mange situasjoner så det det, og det handler ikke om at man ikke skal ta det man kjenner på alvor, men noen ganger så de mekanismene i oss, den tilhørigheten til en gruppe og til en jobb, den ofte veldig sterk, og det derfor det gjør så vondt å miste jobben også noen ganger, hvis du har mistet jobben din av en eller annen grunn, men også når du gjør det frivillig. Når du sier opp jobben din og går til en annen jobb, fordi det en så stor del av oss, og hvis vi har kjent på fellesskap og tilhørighet i den gamle jobben, så blir det vondt å gå fra den jobben, særlig når vi da ennå ikke føler oss helt hjemme i det nye. Så du, hvis du akkurat nå har startet en jobb, og du kjenner på at du savner det gamle, gi det litt grann tid. Det helt normalt å savne det du ikke nå har lenger, og det helt normalt å kjenne deg litt usikker,
Og det jo helt normalt at du ikke kjenner på den samme tilhørigheten og fellesskapet etter bare noen uker som det du gjorde på et sted som du kanskje hadde vært i flere år. Og det betyr ikke at du har gjort noe feil. Det betyr ikke at det noe gærent med deg. Du har ikke nødvendigvis tatt feil valg, men du midt i en overgang. Og husk litt det da, at et riktig valg trenger ikke å føles riktig med en gang. Mange ganger så føles riktige valg vanskelige. Og når du begynner å mestre jobben bedre etter hvert, og du blir bedre kjent med kollegaene dine, og du har fått en litt mer sånn ordentlig plass inn i det miljøet, da kan du ta en vurdering. Og hvis du da kjenner at det her ikke riktig for meg, da absolutt gjør noe med det, men gi det nye en ordentlig sjanse, fordi det fortjener du. Og før du bestemmer deg, før at det gamle var bedre, så tenk igjennom, eller la det få litt tid til å synke i deg. Så hvis du kjenner noen som nettopp har byttet jobb og kanskje trenger å høre det her, så del gjerne den episoden her med de. Og kanskje hvis du selv står i en arbeidssituasjon som du bare kjenner at det her tar mye mer energi enn det det gir, og jeg trenger en endring nå i arbeidslivet mitt. Jeg vet ikke nødvendigvis helt hva eller hvordan. Ta gjerne kontakt med meg på meningsfulljobb.no. Der kan du gå inn og bestille en samtale med meg. Så ser jeg veldig frem til å høre fra deg. Takk for at du lytter til Jobb med mening. Vi ses i neste episode.